Kjære venner av Nansenskolen, kjære Nansenskolen, hjertelig gratulerer med dagen. Og sannelig er det noe å feire. Vi snakker om tanken om interessen for nærværet av det aller, aller viktigste som ligger i bunnen for vår samfunnstenkning, humanismen, nestekjærligheten, fredstanken, alt som binder oss sammen om demokrati og menneskerettigheter. Dette er tanker som må pleies. Og den gangen Wyller og Schjelderup unnfanget denne tanken om Nansenskolen, var det i en dramatisk situasjon. En situasjon hvor Europa var i ferd med å antennes, hvor mørke krefter sprang mange i øynene. Og så kan vi spørre oss, hvordan er det i dag? Det er kanskje ikke slik at de kreftene er like i øynefallene, men kanskje skal man også være varsom fordi de verdiene som ligger til grunn for vår tenkning også kan komme under press av mer, skal jeg si, langsomt voksende holdninger, av underliggende strømninger, av manglende pleie om de verdiene vi er enige om. Vi lever i en tid som er i enormt sterk endring. Meninger dannes på en annen måte. Kommunikasjonsteknologien gjør at verden blir liten. Regimer som er en helt annen karakter enn det vi gjerne skulle ha ønsket oss, blir enormt sterke i en voksende og mer integrert verdensøkonomi. Her er det viktige og sterke krefter som gjør seg gjeldende på måter som fordrer en oppmerksomhet og som fordrer en sterk bevissthet rundt de grunnleggende spørsmål som altså knytter seg til demokratiets utvikling og menneskerettighetene. Fra Stortingets side er vi opptatt av at det er et særlig ansvar for oss. Jeg mener at vi i tiden som kommer må styrke Stortingets synlighet i forhold til nettopp disse problemstillingene. Men Stortinget vil aldri være et sted som alene skal kunne løfte slike store temaer og bære et slikt stort ansvar. Dette er et ansvar som må ligge på de mange, og da er det viktig å ha vitale, fremadskuende og sentrale, kompetente institusjoner i en flora av instanser som vil arbeide med dette. Så kjære Nansenskolen, og kjære de barna av Nansenskolen som er avfødt de siste årene, det være seg Nansen Dialog eller Fredssenteret. Dere kommer til å bli viktigere enn, jeg vil nesten si, noen gang. Fordi farene vi ser i vår tid er atskillig lumskere, selv om de kanskje ikke er så brutale i sitt første øyekast som de var på Willers tid, så er de på mange måter ganske lumske. Og de fordrer et nærvær av bevissthet, og det igjen fordrer et vilje og ønske om refleksjon. Og der spiller Nansenskolen en enestående rolle, og fra Stortingets side så er vi så glad for at dere finnes. Vi ønsker oss flere aktører i det selskap, i den sammenslutning av de som vil kjempe for å belyse menneskerettigheter og demokratiutvikling i fremtiden. Og vi kommer til å få bruk for hvert eneste hode som vil beskjeftige seg med akkurat dette. Så til dere som er studenter, legg dere dette på hjertet, får jeg nesten si. Gå ut fra Nansenskolen med den fantastiske kunnskap som, og refleksjon som Nansenskolen kan gi dere, og vit at alle de stedene dere går, er det bruk for den tenkningen, de ideene, det å formulere seg rundt det, løfte det frem og gjøre
demokratiet og menneskerettighetene også til morgendagens verdier, dypt forankret som de må være i et samfunn som skal bygge på tillit og ikke på maktstrukturer. Hjertelig gratulerer med dagen og til lykke med fremtiden. Thank you.